You up in boom, boom, boosh, boom, boom. Tell me I'm the only one that you know. Life could be a dream, sweetheart. I dag er det dag 5, så i dag skal jeg besøke The Great Buddha, som et stykke unna. Så jeg litt trøtt i dag forresten. Jeg har ikke sovet veldig mye på grunn av folk gikk inn og ut av rommet i natt. Så vi fikk sove cirka 4 timer, tror jeg. Så først skal jeg ta T-bane til sentral, og så fra sentral skal jeg til et sted som heter Chungtung, som på øya, der flyplassen ligger. Så fra der skal jeg ta buss til selve bygget. Så la oss gå. Ok, da har vi kommet til Tungchung stasjon. Så herfra så kan man ta en sånn type, jeg vet ikke hva heter det, sånn 360 kabel, et eller annet, husker jeg ikke hva det heter på norsk, men man kan se hele 360 over dette området på vei til The Big Buddha. Men jeg skal ikke ta det, jeg skal ta buss nummer 23 opp til det stedet stedet. Jeg tror det er billigere også. Så nå gjelder å finne busstasjonen og finne riktig buss. Det buss 23 som jeg har sjekket at det den som skal til det stedet. Da har jeg kommet frem til riktig stasjon. Det stedet hvor Big Buddha ligger heter Ngongping. Og det flere ting du kan se. Du kan se Big Buddha selvfølgelig, men du kan se et tempel og noe som heter Wisdom Path, jeg vet ikke hva det er for noe. Men vi får se hva vi rekker i dag, men prioriterte Big Buddha. Da var bussen, og den bussen var cirka 50 minutter, nesten time, og kjører frem til Ngongping. Så jeg tror jeg kommer til å sove litt. Da har vi kommet til Ngongping-området, og jeg ser at det ganske fin en sånn type, hva heter det? Det mange ting jeg ikke vet navnet på, men inngang, kanskje. Dette her skikkelig taoisme. The 12 Divine Generals, the General Vajra. Så det 12 generaler langs... Og så har vi en okse. Ser du en okse der? Eller en bøffel, jeg vet ikke. Gav, no need to run. Ati. Jeg går langs denne inngangen frem til tempeltrøet, men sjekk på sidene mine. Jeg tror vi har okser. Se.
Er grill farlig å ha? Er grill farlig å ha oksene løs som de er nå? Tenkte at de bare begynner å stikke noen mennesker, jeg vet ikke. Vi har fortsatt de 12 generalene langs inngangen. Vi har flere okser. Det er flere okser som er som bare vandrer rundt her, tror jeg. Jeg vet ikke hva som er betydningen av dem, men ok, jeg tror det tar litt å gå opp til The Big Buddha. Wow, se på de der. Hæ? Fantastisk. Jeg skal bare ta en hvit vinkel her. Helt nydelig. Det er der er jo inngangen. Det er jeg som bomma. Jeg skal vise dere inngangen. Ser du det? Det er inngangen der. Eller i hvert fall trappen opp til Big Buddha. Jeg tror vi er inne her, men jeg tror det er inne der så kanskje er tempelet. Men oppå der så er i hvert fall Big Buddha. Da skal vi sjekke med en gang. Ok, vi beveger oss oppover. Du kan tydeligvis kjøpe mat. Jeg tror det er veggies mat oppe i tempelet, eller her i tempelet. Det koster 100-150 kroner, så jeg får droppe det. Ok, la oss stige til Buddha. Jeg er fremme. Det tok cirka 4 minutter å gå. Det greier kanskje 3. Jeg gikk ganske sakte fordi jeg måtte filme. Men dagens mosjon. Statuen er kjempesvær. Jeg er så sliten. Ok. Wow. Jeg skal prøve å gå opp der. Utrolig. Jeg tror det er den største statue i verden. Den største ligger i kanskje, jeg vet ikke, jeg tror det er i Taiwan den ligger. Ok, la oss stige litt til. Jeg skal forklare litt etterpå. Jeg vet ikke hvem de er. Ok, du får ikke gå opp mer. Det er stengt. Du er helt innbudd da. Wow. Utsikten er helt utrolig fin også da. Det er ikke bare Buddha-statuen som er bra.
se noen står oppe der. Går det å gå opp? Ok, jeg skal prøve opp. Ok, det går an å gå opp her. Vi er bokstavelig talt rett under beinet til Buddha. Se her. Jeg tror ikke hadde jeg hatt vidvinkel objektiv på kamera, så hadde jeg ikke nok sett hele greia nå. Wow! Sinnssykt. Det er inngang der, men du får ikke lov å komme inn. Det er så svært. Sinnssykt. Buddha! På bakken igjen, og jeg tenkte nå skal jeg finne veien til den der Ling-klosteret, eller Ling Monastery, og kjøpe souvenir her. Så la oss gå videre. Ok, jeg ser noen skilter her sånn, kanskje står noe der. Land takk. Vi skal se hva det står her, da. Ok. Det står her. Polin Monastery. Og da er det vel den veien der, sånn. Ok, nå står jeg rett foran klosteret. Dette er veldig kinesisk preget. Ok, la oss gå inn. Thank you.
Jeg vil bare på en måte oppklare en ting, og det synes jeg veldig viktig å snakke om, fordi buddhisme I Kina veldig påvirket av taoisme og konfusisme. Og det betyr at I buddhisme så har vi, så tror vi ikke på guder. Det bare liksom, sånn bare fakta. Buddhisme aksepterer at det finnes guder, men det ikke der du søker etter fred, for å si det sånn. Men taoisme og konfusisme, de har guder. Og de som du så nettopp I det andre lille bygget der, det er på en måte guder eller engler, tilsvarende engler i taoisme. Og I kinesisk kultur så buddhisme og taoisme og konfusisme blandet sammen på en måte. Så det litt sånn veldig forvirrende, ikke sant? For folk, spesielt vestlige folk, å komme hit, og så tenkte man, oi, nei, dette her en slags gud, buddhisme tro på Gud, eller Buddha en gud, men det ikke det. Buddha har ikke med, han var bare en vanlig dude, for å si det sånn. Og I buddhisme så, ja, det finnes rom for Gud, men Gud løser ikke det problemet som mennesket har. Det vil si, de lidelsene som vi har, kan ikke løses av guder, dessverre. Jeg tilbake foran klosteret. Jeg tror faktisk bak meg så det der man spiser mat, hvis man har kjøpt den matbilletten. Så jeg tror jeg ferdig her, jeg. Det utrolig fin sted. Jeg tror en av de, altså det her stedet og Victoria Peak to steder som dere besøker, og det en stor kontrast mellom det du ser til vanlig, ikke sant, i sentrum med så mye folk, og til et slik sted hvor det så rolig og det litt mer spirituelt, til og med. Jeg skulle egentlig sjekke på bussen, men jeg tenkte så bare gå ned og sjekke ut denne lille bygda her. Gongping Village. Da tror vi slutten av bygda. La oss gå tilbake til bussholdeplassen og vente på bussen. Litt koselig, det litt mer sånn mix av gammeldags bygninger, og så har vi masse nye butikker. Masse spisesteder. Jul til barn. Subway. Ja, mye rart. Ok, jeg går bare oppover. Nå jeg ved bussholdeplassen, og buss 23 ligger der.